søndag, Arvika. Banken er åpen nå. Ja, det er feil masse å sikre den vendingen flere ganger her. Sålt og filmer mot Otols her. Hei. På banken så er det ikke. Det brenner godt her. Det varmt og godt her i hvert fall. Det varmt og godt her. Det er ganske inspirerende. Inspirerende, ja. Det var kaldt. Det var kaldt, ja. Kaldt, ja. Ups, det er hjem. Ja, hemsk, ja. Hemsk, ja. Jeg ser ut å kjøre barnevogn i dag. Ja, sånn greie, men. Det er fornuftig. Hvor gammel er den blitt nå, da? Er det pojke eller flikker vi har, du? Det er en pojk. Hei, gammel. Hei, du. På solmiddagen. Hva synes du er på dagen nå, da? Hva sa du? Hva gjør du på dagen nå? Hva gjør du på dagen nå? Ja, vi er ute på. Minste show vi hadde på Palladium. Hva sa du? Var du med på show på Palladium, var du ikke? Ja. Ja, vi svarer. Var begge to, ikke? Nei, det var noe bare du, ja. Din kamerat, hvor blir han da? Johan. Ja, hvor blir han da? Han er noe hjemme i dag, tror jeg. Ja, ja, det, ja. Han har fin tavla, han hadde fått av der. Ja, det var, ja, vi sa han, ja, ja. Ja. Var, det var bjørknever, var det vel? Hva? Var det til bjørknever, eller var det? Ja, stemmer. Ja. Ja. Så, har du begynt å trene bodybuilding, eller? Hva sa du? Har du begynt å trene litt, grann? Ja, litt. Har du det? Ja. Skal du bli sterk som faen, og sterk av Johan og så? Ja, skal jeg bli megaman. Hva? Megaman. Hva er det for noe ting? Megaman. Hva er det sikkert? Hva er det for noe betyr det? Ja, megaman. Han skal bli megaman. Men den tar vi. Du, her kommer på YouTube i kvelden. Megaman. Nei. Jo, jo, jo.